det ikke fine bilder? Og det er dere som har sendt dem inn, og vi håper å få enda mange flere. Dere sender dem på MMS, skriver SO og sender dem til 1987. Og så viser vi dem fram på TV. Akkurat som vi gjør med Ylvis-brødrene. La la, hello, hei. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Ja. Ja, jeg tenkte at vi i kveld skulle slippe O-fag for, i en sånn utvida betydning, så er det det jeg driver med hver kveld, til det en kveld uten, men nei da. Nei. O-fag er i vinden som aldri før. Det har jeg skjønt, og det er til og med et, altså, O-fag er et radioprogram og har blitt den store snakkissen. Det er det folk snakker om på byen. Gjør det? Ja, det vil ikke... På byen, men det er jo veldig hyggelig. Men dere vil ikke høre hva de sier? Jo, gjerne det, men vi vil ikke ta oss av liksom den snakkissen, det får man gjøre. Men fortell, hva er radioprogrammet O-fag? Hvorfor det? Det er jo bare radio slik vi hadde lyst til å lage det. Og hele greia med O-fag og det navnet der kommer egentlig fordi at O-fag var et sånt et fag som alle som har hatt O-fag har et veldig sånn positivt forhold til O-fag. Eller i hvert fall de fleste, jeg vet ikke. Det, men, eller noen få. Nei, det er veldig gode. Veldig gode fag. Er det det? Det er O-fag. Og er du enig i det? Ja, jeg er vel ikke så gæren etter det, kanskje. Du likte ikke det, geografi og sånt, så det er hovedstad. Nei, men du er nok en av fortellene. Ja, ok. Ja. Det er mangfold, vet du. Det er mangfold, ja. Oh. Så vi prøver å gripe taket, sant? Jeg tror O-fag var en slags unnskyldning for alle de fagene man ikke hadde noe annet sted å putte. Ja, det er det man hadde. Ta det i O-faget. Ja, ta det i O-faget. Ja. Så det var noe for alle der. Ja, og det er det på radio også. Absolutt. Men hvordan er det dere lager en O-fag? Er det noen faste poster her? Ja, vi har en del faste poster, men vi prøver å få litt sånn små pjatt innimellom og om litt. Det er ikke så veldig rigid. Det er en veldig sånn overskuddsgreie fra vår side. Vi har jo ikke lang radioerfaring, og absolutt ingen. Så vi har liksom bare gjort det vi har lyst til, og ja, vi har hatt det kjempegøy. Og så har dere gjort noen få sekunder på TV også, og det skal vi se bittelitt grann av og bare forklare litt, for det har noen faste poster, blant annet litt nyhetsopplesning. Ja. Og så... Gjør dere dogme? Ja, vi hadde en sending der vi hadde hele sendingen som dogmesending. Det er ikke noe som kommer til å skje mye. Det... Dogmesending på radio, bare forklar meg. Det var, altså, vi satt opp noen regler, jeg tror det var 6 regler, ikke? Ja, 5, men det er jo. 5, men det er likt. Jeg blander ofte de to tallene. Og den ene regelen var for eksempel at vi ikke hadde lov å forberede oss noen ting. Okay. Og vi hadde ikke lov å ha noen forhåndsinnspilt lyd. Produsenten måtte ta opp hver sang og spille hver sang manuelt. Ikke noen sånne ferdige liste. Så vi kom altså til studio rett før vi skulle på jobb og bare ante ingenting. Og det skal vi se et ørlite klipp av nå. Yes! Håper det. Vi hører på O-fag, og vi har dogmesending i dag. Og vi har fått 5 enkle regler som innebærer at vi ikke kan forberede oss. Vi kan ikke gjøre klart noe lyd eller noen den slags. Og vi kan heller ikke spille ferdige trailer. Vi må lage de selv, og det setter oss over til. Så er dere klare for Ja. Hei, en forsøk til nyhendene. Mitt navn er Brynjør Kvam. Et showvittne kan fortelle at han skuet nyhendeoppleseren langt vekk i stand i Jotunheimen sent i kveldskomringen da han var ute for å skjute. Skjutte ei elgkvige. Og rappa lite på svensk om du vil. Det var akkurat første gangen da i strid så sent om. Det var lenge før innan de hadde fikk en sen stund. Og andre gangen så stod runt med hela dagen och sa din jävla... Någon grej där. Da setter vi tilbake til Anne Grosvold oppe på Rådhusplassen sitt tak. Hun har et kjempeprogram som mange ser på i dag om besøk av Ylvis Guttene. Følg med. Ja, jeg beklager, men jeg synes det er morsomt. Jeg skjønner at dere helst ikke vil ha liksom, min aldersgruppe i målgruppa deres. Jo. Åja. Det er misforståelse. Det er ikke bare... Ja, det var bare litt sånn gøy for oss å faktisk nå med dette radioprogrammet nå ut til folk som var liksom, på vår alder i tillegg. Liksom. Men det er ikke noe galt med sånne som deg. men gjøye meg for noen lange, lekkere legger du har, Anne Grosvold. Ja, tusen takk. Det må jeg forstå. Jeg var redd du aldri skulle legge merke til det. De er veldig fine. Ja. Se på... Vis det til folket. Lisenspengene. Nei, men dogmesending er altså ikke noe vi kommer til å gjøre veldig mye av.
Nei, jeg så glad vi holder oss til ett tema her, ja. Ja, vi bare hopper litt igjen, fordi at vi får jo en del tilbakemelding i dette radioprogrammet vårt, da. Ja. Og vi har også fått litt instruksjoner i forhold til hva vi skal finne på her i dag. Åja, nettopp. Har dere det, ja? Av hvem da? Nei, fra folket. Fra folket, ja. Nettopp, og de har bedt om akkurat dette, ja. Men det fint. Ja. Hjelp oss. Ja, ok. Jeg har sett dere på scenen gjøre show, fantastiske musikalske show. Nå har dere fått smaken på radio. Betyr det at nå er det adjø til alt sceneliv? Nei. Å nei. Å nei. Vi er multifunksjonalitet. Fax, printer og kopimaskin i ett. Vi jobber, vi kommer til å lage en ny forestilling i januar i Bergen. Og dere gjør det? Så det er det vi egentlig skal holde på med da. Må jeg til Bergen for å se den? Kommer den ikke hit? Det spørs, hvis det blir kjempebra, så kan du gjerne vi reise videre. Jeg må også til Bergen for å se den. Ja, hvis det blir en flop, så må du til Bergen. Hvis det blir en flop, så må du komme på de fire dagene. Ja, nettopp. Men vi får se. Kan O-fag bli et daglig, nå dere er på P3 hver eneste dag, og er det en uke til, ja. Men kunne man tenkt seg å gjøre det hele året? Absolutt, kunne vi tenkt oss det. Vi har ikke muligheten til det, for vi må begynne å skrive på denne forestillingen. Ja, nettopp. Så det er jo ikke tema, men hvis det hadde blitt like gøy et år som det har blitt denne sommeren. For jeg har nemlig et forslag til et tema som dere ikke har på programposten enda. Bra. Og det er faget kartosologi. Bra. Ja. Det er veldig bra. Jeg tror veldig det egner seg i O-fag. Altså, Roger Pihl, kom her da. Dette har vi drevet med hele sommeren, nemlig. Kartosologi, vi driver faktisk med Norgesmesterskap. Og i dag, Roger, skal den siste finalisten i kartosologi kåres. Ja, det skal vedkommende. Det sitter mange spente der ute nå, tror jeg. Har det vært mye bra bidrag? Ja, det har vært veldig mange bra bidrag. Okay. Det har holdt seg liksom veldig bra. Det er en tendens som er ganske overraskende for deg, vil jeg tro. Og det er at rundt regnet da, for å ikke liksom, ha for mange plasser bak komme her, så er kvinner er nå i flertall på innsendinger. Altså, det blir litt grint av det, for jeg har prøvd, for at hele poenget er at du skal se på et kart, og skal du se om du ser konturen av et dyr. Riktig. Jeg har sett konturen av en mark. En mark, ja. Og det er ikke bra nok, det skjønner til og med jeg. Nei, nemlig, ikke sant? Så det tyder det på da. Dårlig, det er noe galt på meg. Så, ja. Men du, skal vi, og gjett om jeg skal, neste år skal jeg vinne. Men du, skal vi rett og slett gå på nummer tre, tredjeplassen i dag? Ja, la oss gjøre det først. La oss se på den. Den kommer opp nå. Nemlig. Å, den er fin. Hva heter den da? Er ikke den fin? Det er Lillebjørn på Frogner. Ja. Frode Korslund har laget den. Kjempefint, synes jeg det. Vi synes det er veldig fint at dette Norges nasjonaldyr er kommet helt inn i hovedstaden. Ja. Likte veldig godt øye, da. Ja, det er kjempefint. Den er litt morsom. Kjempeøye. Så den har vi veldig sant for. Men den kom bare til tredjeplass i dag. Den kom til tredjeplass. Går ikke til finalen altså. Så får vi se på oss. Nei, så kommer andreplassen. Ja. Det er Grimstadgalten. Ja. Ella Risen som har funnet den. Og noe av det vi falt veldig godt for her, det var at i hodet så har den da et utsiktspunkt som heter binabben. Og det kan jo tyde på at grisen kanskje er et mer visynt dyr enn det vi mennesker liker å tro. Ja, det var for dypt for meg, men jeg ser at det er en fin gris. Ja. Litt flattrynet. Flattrynet, vi ser. Ja, vi vil kalle den. Ja. Og da er det altså vinneren igjen, da. Ja, for se, må jeg gjøre sånn en gang til? Da må du gjøre det en gang til. Må ligge sånn, må jeg bare skrå nå igjen? Ikke sant? Er det en fredsdue? Det er en due med oljeblad av Aud Elise Viken, og Audelise går til finalen. Audelise går til finalen. Vi falt veldig for den i disse tider. Denne sommeren hvor vi har sett så mye vondt, så er det fint å bli minnet om at dialog og kommunikasjon kanskje er den beste måten å løse problemet på. Så kanskje kartologien her kan få en fredsbevarende rolle. Vi skal ikke be om fredsprisen som det første, men jeg synes den var veldig fin symbolikk. Det var veldig vakkert tenkt, men du, når du nå er her, Roger, kunne vi tenke oss, nå er det jo finale neste uke, ikke sant? Ja. Da er det da kåres Norgesmesteren. Mm. Kunne vi tenkt oss å utvide deltakerlista bare nå i kveld, bare for å... Med brødrene? Ja, ja. Har dere klart å finne noe? Vi fikk jo høre at det var kartologi, og det treffer midt i hjertet. Det er jo ikke noe annet å si. Midt i O-fag, sier jeg. Vi har forberedt noe små greier da. Vi skal til Danmark i ferien. Her skal jeg vise deg en sånn. Hvilket kamera? Gå der. Han lyser i røde. Der. Da kan vi se på deg. Ok. Vi skal til Danmark, et herlig land. Og her ligger Danmark. Og hvis du går videre inn på Danmark, så skal vi til nærmere bestemt Ebeltoft i Aarhus-distriktet. Og i denne anledningen så har vi sett veldig mye på selve Aarhus-kartmengden. Og her er et veldig intrikat veisystem, Vegard. Ja, nei, det er ikke så mye å si her annet enn at det ligger veldig mye veier i Aarhus-regionen. Og vi prøvde å finne litt forskjellige formasjoner her. Og hvis vi ser
Nei, men her borte. Så ser vi den kjente. Den er jo ganske velkjent. Den kjenner du sikkert til, Roger. Gjør ikke du det? Du har sikkert godt padden. Ja, det er Randers padden. Randers padden. Det er en overkjørt padde som ligger rett ved siden. Flerpadden, ja. Den har du hørt om. Ja, den har du hørt om. Det som overrasker deg litt ja. Mer, Bård. Selv om dette er i Danmark, så er det jo helt tydelig, hvis vi blar om. Hvis vi ser her borte litt, ja. Min damer her. Kåre Valborg. Kåre Valborg har sneket seg opp på venstresiden her, og ikke nok med det, hvis du legger de to ved siden av hverandre, så ser du at han ser ned på den flatklemte padden med litt hånlig blikk. Akkurat. Hva er dette for en padd her da? Ser du det? Selveste TV2-sjefen. Kartsosiologi kan gi de merkeligste. Er det mulig å være med? Altså, padden synes jeg på en måte kvalifiserer som kartsosiologisk funn. Valebrokk, derimot. men jeg vet hvorfor de har... For vi har regler som sier at det skal være kart over deler av Norge. Ja. Ja, men han sa rett for sendingen at det har ekspandert noe voldsomt utover Norge. Det Roger Pihl sier rett før sendingen kan vi ikke bry oss om. Men det er Norges mesterskaper, skjønner du. Det er det som er greia, da. Okay, 1905, litt. Men dette kan være noe i O-fag, og dere kan delta i verdensmesterskapet som kommer til å bli arrangert om ikke så mange år, kanskje. Vi må ha misjon, nei, om et par år. Ja. Det betyr at nå er det for sent å sende inn flere tegninger, for i neste uke så kåres Norgesmesteren. Ylvis-brødrene er ikke med, men jeg er nødt til å si tusen takk for at dere kom. Takk for at vi fikk komme. Tusen hjertelig takk. Veldig hyggelig å ha dere her.